Hola amigos. Ja, det er bitte lille julaften, og noen i Merida har vel fått ødelagt den dagen. Ikke at det er så voldsomt alvorlig ut, men dere ser det står to brandbiler der. Det har vært et brandtilløp i et hus midt mellom Pekes og var Baltasar. Ja, ja, det blir nok bra igjen. For det ble ikke noen stor skade. Men nok til å utlegge julen i alle fall. Ja, det er ikke mye som tyder på jul her. Her har vi blå himmel og sol og velstand. Og ja, egentlig bare bra. I går så var vi på en sykkeltur til Prosepinan. Det er jo da den badeplassen som ligger nærmest Merida. Jeg skal ikke ha godt påstå at vi badet. Vi var på en chiringuito. Det er en sånn bar av, ja, skal vi si sånn strandtype. For å si det enkelt. Som, ja, de serverer en alldeles utmerket katalansk pølse. Sette bort i ferra, så det spiste vi der i går da. Og det er en ganske bra lang sykkeltur, så det men vi forbrant nok mer enn den bortefarveren. Den kan ses på YouTube. Bare gå inn på den kontoen som heter Arild Helgeland i ett ord. Så er del 1 lastet opp. Det er ned bakken og frem til den chiringuitoen. Og del 2 den er ganske snart klar den også. Det er rundt resten av vattnet. Del 3 det er ned bakken mot Merida. Kommer alt sammen på YouTube. Ja, nei, men her er det ellers enormt bra. Så ingenting å klage over. Ikke noe snø, ingenting sånt. Nei, bare velstand. Så nå skal jeg inn her på Cerveceria Baltasar, som jo også faktisk serverer utmerket kaffe. Og har en kopp kaffe, og så fortsetter vi videre på sykkelturen vår. Ja, vi snakkes. Ha en riktig god dag også. Ja. Litt sprøtt å tenke på at det er bitte lille julaften i dag.